Kolay gitsin ha! Det är vi igång. 1-0. Och kampen är slut. Adrian. Kör. Fint, Filip. Se Magnus! Magnus, se! Fortsätt! Bra gutta! Vi är bättre! Magnus igen, fel försök. En för om Filip, vet du, Anders, eller? Jag ser kursen elegant i förhållande.
Ok, Marian ligger der. Greit. Ja, Magnus også der. Greit. Dere har litt bedre oversikt enn meg, så det er bra dere ser. Jeg var overrasket at de slapp ned alle. Kom her, kjør alle! Ikke hedde inn der, du må jo aldri hedde inn der. Du må jo bare ta den ned på brystet, du er helt utfatt. Fall, Philip. Der skal den gå. For det skal Sebbe her i det rommet der. Her er størst så tidlig av blikk, kom an! Ja, der, nei, men den skal jo Sebbe i bakrommet der. Bekken var jo med på midtbanen. Sebastian, når bekken står høyt der, så er det rom her. Så når ballen er der, tru det rommet. Hei, da er vi strekket. Magnus, se hvor du står. Jobb med posisjonering. Kom an. Jeg roper ikke, jeg tar sånn. Nei, men du, da må du meg nedover kjenne. Så får vi oss en tilsnapp. Philip, vent
To sider! Kom her! Kom her, Adrian! Ikke vent, Adrian! Erik, etabler! Rune, med en gang du gikk ned. Ja, det ser vi. Erik! Berger nummer 2 har gjennom i media, og han er her inne til å få siden der. Og det er gitt, og det er spiller nummer 17, Adrian Kustad, er det tur! Hurry up! Sigurd Madsen er tilbake etter skade, og skårer tredje målet, nummer 23, Sigurd Madsen!
kjempegod! Du er ikke så glad i det! Kom opp! Kom igjen, kom igjen! Hå, sette neste! Kom igjen! Erik, Erik! Klatte til gutta! Tørre å holde! Patience, kom opp! Kom inn, kom inn, kom inn, kom inn. Ta meg foran han, Fylle. Filip, stengt deg! Filip, Filip, følg med! Det er bra, du er alene, Adrian, du er alene, vær så! Ja, bra, tidlig, tidlig, Adrian, hvis du blir. Tidlig, hvis du blir. Ta tilbake. Filip, fett bar, fett bar, fett bar, fett bar, fett bar. Junior, kan ta foran, kan ta Hei, nærmere der vi har barn, gutta. Kom an! Rolig, rolig, rolig. Kom inn, kom inn, kom inn. Utsatt, utsatt. Fin, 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 fin. Det er ikke gutt, ikke på bord. Det er bra, gutta. Rolig og fint, fantastisk, Philip. Deilig. Akke, Finn! Får du ikke inn?
Kom, kom. Jeg bruker ikke bleier. Fire og 19. Hva er det med Thomas? Finnsnes gjør to spillebytter utover spiller nummer 36, Thomas Kim Bendiksen, spiller nummer 99 og Kentar Empa. Innenfor Finnsnes kommer spiller nummer 4, Erik Nikolai Hepp, og spiller nummer 19, Mikael Tobias Eide. Kom igjen! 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 Kom igjen!
se, Andrea se. Filip. Ja. Gutta!
insan i helvete. Du ser vei rødt ut. Felle! Trondheim, de indikerte bytter der borte på hans skala. Rødt kort til Finnsnes spiller nummer 7. Hva gjorde sånn? Tobias Stier. Erik! Petter! Kom igjen, ta backhand til vi får bytte. Petter, vent. Lag ut da! Nei, det er jo dukker det. Fyll på! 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 Hjemmelaget har gjort to spillere bytter. Utespiller nummer 6, Petter Lustavøtt, og utespiller nummer 9, Erik Kristensen. Takk for den sjassen, begge to. Innspiller nummer 7, Theodor Lustavøtt, og innspiller nummer 14, Stian Kristensen. Yes, he's done. Sporska til høyre på. 4-4-1. Kenny! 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 Eide, vi en firer i motmallen! Godt, Stia! Vil du ha ball igjen, gutta? Kom her! Hva er det han holder på med? Kom her, kom her! Det er lite løs i den. Nå er vi på en ny gang. Jeg tror ikke det er dommer sin feil, det. Ja, det er greit. Den er mest ball, det er den. Den er det. Stå etter, gutta! Stå etter! Stå, Filip! Kom igjen,
gutta, tru er om igjen da! Tilbake Pille, tilbake Pille! Finnsnes som reduserer der, 1-3, spiller nummer 30, Vebjørn Jønne. FIFA! Sigurd, vær tøytere med deg og med Stian i forhold til en. Kom her!
Henger inn, henger inn. Lasse, hold igjen. Sigurdsen! Til høyre! Filip inn! Skudd bort! Filip! Hei, mye folk her borte i radia! Boys inn! Boys! Boys inn! Radia! Kom, Fyre! Kom, Fyre! Kom, Fyre! Hva er det å si? Erik, se! Stå, Adrian, stå! Ta back og svare, Adrian, for å ha med Fyre! Mester av gutta, Sepp, kom an! Bra, Theo! Ekstra Eversjær sponsor dagens beste sorgspiller med et kagefot på 250 kroner. Nyri har klart dagens sorgkutt. Spiller nummer 17, Andreas Kustad. Yes, Andreas! Hei, ny opp, Theo, kom an! Theo! Spiller nummer 7 og spiller nummer 11. Innspiller nummer 3, Henning Karlsson, og nummer 27, Jan Kenne. Thank you.
försvaret framöver, Kristian! Nu gör ni! Magnus, kom in! Nästa hemmakonsert på stadion. Söndag 19 september klockan 15:00. Då är det Mjölner som kommer på besök. Söndag 19 september klockan 15:00. Inkommer spelare nummer 11, Grille Otto! Dagen
dagens gode dommer Ole Ragnar Jansen Knutsen løs av kampen der. Og vi gratulerer hjemmelaget Knuts og Svart med en fortjent 3-1 seier over Finnsnes.